skuta kan gå, så länge hjärte kan slå, så länge solen den glittrar på bölgande blå. Så ta emot här och nå, för nästa dag kan bli grå. Nede ved havnen i Trondheim håller Trøndelag krigsseilerforening til. Og hvem har sagt deg at du kom til verden for å få sol? Ja, det var jævlig, man liksom tenker tilbake nå da. Vi gikk I 7 sammenhengende måneder på østkysten av England, mellom Newcastle da, og London og Råhære. Og angrep, jeg må nesten si vi hadde angrep på hver tur. Fra fly da. Og båter som ble sprengt av mine og sånt. Men så da jeg kom til havn da, så var det bare like ærlig der. Og da kom dere I London ute, så var det det bombing til faen. Det var det. Så hadde det der, det var aldri noe fri å få seg. Aldri så du kunne klare deg og legge deg skikkelig I køy og liksom kose deg. Det var språnget hele tiden. Så husk at snart klemter klokken for deg. Det begynner å tynnes I rekkene hos krigsseilerforeningen nå. Men de tre jeg var så heldige å få møte holder stadig koken og stødig kurs. Og de møtes hver dag I krigsseilerforeningens lokaler. Glede din tørn om du lider. Snart skal du hvile til evig. Krigsseilerforeningen med støttemedlemmer, enker og slektinger møtes hver tirsdag I krigsseilerforeningens lokaler. Da drikkes store mengder kaffe og spises kaker som damene har bakt. Ja, eller kjøpt da. Men tror du de sitter og snakker om krigen dag ut og dag inn? Nei da. Snakk om dagligdagse ting som for eksempel at når kaffetrakteren nå har gått I stykker, det grunnen og vits til å kjøpe en ny, nå når alle har blitt så gammel? Det ler krigsseilerne lenge og hjertelig av, og latteren sitter løst rundt bordet. Og hvis det snakk om krigen, det ofte snakk om de såkalt morsomme episodene. Så fikk vi et fly over, og den morsan ville ha en bombe. Så morsa fikk han signalmann ordre om å morse tilbake. Kom litt nærmere. God tur, vi har ingen. Morsa den tilbake, så fløy. Men stort sett var det meget lite morsomt å seile ut under krigen. Jeg reiste ut I oktober, 13. oktober I 39. Så kom noen invasjon da, så varte vi ut da. Så den første vinteren da gikk jeg på Nordsjøen mellom Storbritannia og Norge da. Og det var en fæl vinter. Det var mye båter. Det var altså før invasjonen av Norge det. For da var det jo 300-400 norske sjøfolk som gikk I vei allerede om vinteren da. Før vi kom I krigen. Arthur Rønne kom seg ikke hjem til Norge før 1946, lenge etter at fredsrusen var over. Da sto nervene på høykant, og kona ble ofte vekket av hans mareritt om natten. Men nå synes han det går bedre. Altså, helt bort alt I sammen. Jeg har ikke mareritt, jeg har ikke hatt mareritt engang. Etter to og et halvt siste årene. Nå helt avslappet. Nå sitter jeg her. Det gjorde jeg ikke et minutt en gang før. Det gikk en stund før jeg sluttet å bli forbannet på dem som slo dørre. Ja. Arthur Rønne dro rett til sjøs igjen, men krigen ville ikke slippe tak I ham. Det lå, når jeg skiftet på meg og lå på banken om natta, jeg var påkledd. Hele min I 53. Så. Men den gangen var det ingen krisehjelp. Ingen stearinlys og teddybjørner. Og ingen som sa, skal vi snakke om det? Aldri nevnt. Nei, det
Du hadde det inni deg. Etter opp til 6 år I nesten konstant livsfare, fikk de hjemvendte sjøfolkene ikke så mye som et håndtrykk I takk av staten. De fikk heller ikke et øre I pensjon, selv om mange var så ødelagt at de ikke var I stand til å arbeide. Sånn kunne det fortsatt helt til I dag, hvis det ikke hadde vært for stort sett en mann. Per Borten fikk som fikk det, du vet, og det var I var det 68. Og før den tid så var det jo ikke en, det var jo nesten ikke en sjømann som fikk pensjon. De ble jo sett på tvangsarbeidsleir og fanken vet hva de... Så det var jo stemplet som ja, de ble jo alkoholiker, de var vrak. Det ble jo det, men hvem var det som gjorde dem til vrak da? Var det samfunnet etter krigen, eller? Det det som spørsmålet. Ikke nok med at det tok over 20 år og mange dødsfall I alkoholisme og fattigdom før krigsseilerne fikk et eneste øre fra landet som de hadde gitt sitt liv til. Når et fartøy ble torpedert eller senket på annet vis, stoppet hyrebetalingen fra den dagen. Her forteller Egil Berg om en norsk sjømann som var eneste overlevende fra et skip som ble torpedert I Nordatlanteren og som ble plukket opp fra en flåte. Og har vært noe fraktet inn til andre kanskallen da, og måtte forklare hva som har foregått. Og, ja, når ble båten senket? Ja, og den datoen. Ja, men da kuttet og hyret den da. Så han skulle ikke ligge og sole seg på en flåte. Ja, så han betaler ikke mer. Ingen hyre og ingen pensjon, men mange kom hjem for å oppdage at de hadde blitt skattelagt for de årene de hadde vært ute. Den skatten nektet mange betale, et lite opprør mot en stor urett. Ellers holdt de kjeft om det de hadde gjennomgått. Jeg vet ikke om jeg og du visste at vi var krigsseilere når vi kjente jo hverandre. Jeg tror det gikk I tida. Ja, for det der bildet der da, som da skytter han med en katt der. Det var flere som jobbet ned på kaja, kjente dem jo, ja. Men det var ingen at de visste ikke at de var krigsherre noen gang, for det var tabu. For vi var jo avskum. Det var ikke akkurat det da, men det var ingen som liksom fremhevet at det hadde vært ute under krigen. De som gikk til grunne da, med alkohol og greier, det ble tatt under den kammen. Ja. Det var krigsherre. Men hvorfor gikk ikke disse tre til grunne? Som vi har jo jobbet hele tiden, vi har jo aldri vært arbeidsledige, og vi har jo aldri, så vi har jo vært I jobb hele tiden. Nei, jeg var jo på skipet på en slepebåt da, første året I havna, og så skiftet jeg over til havneoppsynet da. Så det ble nesten 40 år I havna da. Så etter jeg var ferdig med sjøen, så hadde jeg bare med sjøfolk og skip å gjøre havnetrafikk og sånt, så... Var svinheldig. Jævlig heldig var for å bruke et fælt uttrykk. Hvem var krigsseilerne? Det var vanlige gutter helt ned I 16-årsalderen som hadde tatt hyre på vanlige norske lastebåter. Plutselig var Norge I krig, og de kunne ikke dra hjem. I tillegg til å frakte våpen og sprengstoff mellom de allierte landene, også varer som var den norske statens eneste inntektskilde under krigen, måtte de nå opplæres I våpenbruk og krigføring. Vi skulle seile denne fersk fisk fra Island til England. Gikk I rute der da, frem og tilbake. Så brøt jo krigen ut. Så begynte det å bli mer risikofylt å seile dette frem og tilbake. Så var vi på Nord-Island og skulle laste der. Men så kjørte båten opp på en sandbanke, og så hette det, ja, vi skal slepe han av I morgen. Men om natten så brøt ut storm, vet du, og dermed forsvant båten. Og så gikk jeg inn I marinen da, og da var det vakttjeneste og ekskortetjeneste rundt Island, opp til Jan Mayen og ned til England. Sånn. Det gikk mest ut på å jakte efter ubåter.
Men han fikk jo en knekk for livet, vet du. Den sikreste måten å seile på var å gå i konvoi mellom 40 og 60 skip. Men det var selvsagt heller ikke sikkert. Var det en av de tyske slagskipene som råta seg inn i en konvoi borti Atlanteren og var på vei til England. Og 34 båter, de to de bare flydde rett gjennom og skaut. Ja. Ikke med store kanoner, men med mindre kanoner. Ja. Ja. Skaut i vannlinja på båtene. Skaut dem i brann. 34 båter, to en fønn forsvann. Ja. Og da var det en norsk båt som unnslapp den konvoien. Jeg har jo aldri regnet med å leve over krigen. Jeg var jo da 18 år da krigen kom her. Ja, og heldig så levde jeg til 19, men jeg regnet jo aldri med å komme hjem. Det var jo bare om å leve så lenge som mulig. They shall be remembered forever. They shall be alive forever. They shall be speaking forever. The people shall hear them forever. Let the sea bear witness. Let the wind bear witness. Let the earth bear witness. Let the stars bear witness. They shall be remembered forever. They shall be alive forever. They shall be speaking forever. The people shall hear them forever. Let the sea bear witness. Let the wind bear witness. Shall be alive forever. They shall be speaking forever. The people shall hear them forever. They shall be remembered forever. They shall be alive forever. They shall be speaking forever. People shall hear them forever. They shall be remembered forever. They shall be alive forever. They shall be speaking forever. The people shall hear them forever.